Det variabler. Og det kan vi ha i sub eller funksjon. Vi kan ha de i en form, eller vi kan ha i en modul. Kan en variabel? Jo, det kan være en integer, en boolean, en double, en string. Levetid fra call til exit. Så når vi bruker en variabel i en sub eller en funksjon, så opprettes variabel når vi kaller suben eller funksjonen, og så gis han tilbake til systemet, altså han forsvinner i det øyeblikket vi tar en exit eller går ut av funksjonen. Så hvis vi hele tiden kaller prosedyrer og går ut av prosedyrer, så vil systemet, kompilatoren, altså Visual Basic, vil da tilgi variabelplass til disse kallene, og så ta det vekk igjen. I form fra load til vi går ut av skjema. Og i modul, så lenge applikasjonen kjører. Det jeg tenkte å gjøre nå, det var å lage eksempler på det her. Vi har vært borti dette tidligere og dette, men dette her er nytt. Vi har ikke brukt moduler. Ok, da har jeg laget en tom applikasjon her. Og så sier jeg create form. Og her har vi en form. Og vi skal bare la noen testgreier her. Cancel test. Vi går inn hit. Hvis jeg definerer en variabel hit, dim i s integer, og så sier jeg i er lik 5. Hvis vi ser på den her nå, så har i fått verdien 0 der, når den blir deklarert, og så kjører jeg en linje frem, og da har i fått verdien 5. Når jeg kalte command 0, klikk, på klikkeventen, så opprettet VBA plass til den heltallet i. Tenk på at dere har en skoeske, og utenpå skoesken står det i, og inni den skoesken så kan vi lage heltall. Når jeg kjører en sub F8, så er den plassen frigitt og gitt tilbake til systemet. I eksisterer ikke lenger. Ok, så kan vi lage noen sånne subber her. Private sub S, ja. Test by val XS integer. By val SS string. S er lik XYZ. Veldig spennende program. Det skal stå dim selvfølgelig. Ok. Hvis jeg inn i denne her funksjonen sier call test, og så oppgir jeg en verdi her, 345. Ok, vi setter en break på den, F9. Poenget er, når test kalles, så oppretter kompilatoren, Visual Basic, en variabel x, igjen en skoeske med x utenpå, og en variabel s, en skoeske med s utenpå. I x
putter vi 3, 4, 5 inn i skoesken. Den skoesken er tom der, men der putter vi X, Y, Z inn i den S-skoesken. Når vi er her, så eksisterer både X og S. Når vi går ut, så forsvinner X og S. Så hvis jeg for eksempel skulle finne på oss å si her at X er lik 8, og når vi kompilerer det her, så får jeg en feilmelding i variable not defined. Hvorfor det? For X er synlig kun inne i subben. Usynlig utenfor eksisterer ikke utenfor. Ok, vi kan kjøre den her. Fordi noen av dere er her kanskje enkelt, men det her er en gjennomgang av alt vi tenker å gjøre med variable. Forløpig så eksisterer ikke X og S. Ser du, jeg kan peke på de her. De eksisterer ikke. Men når jeg kaller denne her subben, så sier VBA, i denne subben har vi to variabler. Vi har en X og vi har en S, og så oppretter de begge to. Så nå går han inn til operativsystemet, og så sier til operativsystemet, jeg trenger plass til en heltall og en string. Og egentlig så er det han selv som allokerer plass, men han snakker med operativsystemet for plass hele tiden. Så når vi er inne her nå, så eksisterer S er fortsatt blank, X har verdien 345, vi setter S lik X i Z, og så i det øyeblikket vi går ut, hva skjer da? Da forsvinner variablet. X og S eksisterer ikke lenger. Den plassen er nå frigitt og gitt tilbake til operativsystemet. Ok, så nå har vi sett på variablet inne i subba. Hva hvis vi har en funksjon her? Private function f by val i caps lock. Ok, her har vi en veldig fantastisk funksjon som omgjør positive tall til ned, eller snur et tallverdi igjen. Vi kan kalle f, vi sier her kaller vi denne funksjonen, vel, jeg kaller msgbox, men det er en funksjon som kan skrive ut en verdi. Hva er verdien? Jo, den beregner jeg her. Så det som skjer nå er at vi overfører kontroll til F. Verdien K er 1, 2, 3. F settes til minus K. Så F er nå lik minus 1, 2, 3. Og når vi kommer tilbake hit, hva skjer da? Jo, K eksisterer ikke lenger. Men verdien F, den har fått verdien minus 1, 2, 3. Og så skriver jeg ut minus 1, 2, 3. Så igjen, variabler deklarert inne i subba, eller byvalvariabler i parametre, de eksisterer kun så lenge funksjonen eksisterer. Hvor lenge vi kjører denne her subben eller funksjonen. Og det er en fornuftig måte å gjøre det på, fordi vi kaller kanskje funksjoner mange ganger, men vi bruker ikke opp variabelplass av den grunnen. Selvfølgelig, hvis jeg kaller f inni her, så sier jeg at x er lik f av x. Hva skjer da? Da gjør vi på nytt igjen, kjører test. Vi skal, det var ikke den jeg skal trykke her, vi skal trykke f8. X får nå fått verdien 3, 4, 5. S får verdien x i z. X av 3, 4, 5. Vi går inn i F. Men merk, vi har ikke gått ut av test, så fortsatt eksisterer de variabler her. Vi har bare kalt en ny funksjon, så vi nøster oss nedover, men vi er fortsatt i test. Ok, hva gjør den her? Den oppretter en variabel K,
Og så sier vi at f er lik minus k, f er lik minus 345, x er blitt minus 345. Så merk at det at jeg kaller den, betyr ikke at jeg går ut av test, det betyr bare at jeg går inn i den mens jeg er i test. Men nå går jeg ut av test, og i det øyeblikket der, så eksisterer ikke s, og heller ikke x. De vil ha frihet. Og det samme vil det være om jeg skrev exit sub inni her. Vi går inn i x, oppretter variabel her, oppretter variabel s, s får ny verdi, x, vi går inn i f, kommer tilbake igjen med verdi til x, går ut av subben, i det øyeblikket så blir alt det her frigitt. X og s eksisterer ikke lenger. Ok, vi kan ha variabel oppi her også. I motsetning til de variablene her, som kun eksisterer så lenge subben lever, så eksisterer den m-en så lenge dette skjemaet lever. Ok? Vi kan ta et eksempel på det. Vi kan gå på form, load, og her ser vi at den m-en vår er lik 12. Vi den her. Yes. Masse test her. Hvis vi nå vi kan legge på en stopper på den. Det har vi fra før forresten. Hva er nå m-en? 12. Så går vi inn i test og gjør alt det vi skulle gjøre her. Gå ut, gå ut, gå ut. Ok. Gå ut av det hele. Vi er tilbake hit. Hva er m-en? Fortsatt lik 12. La oss si at vi skal telle hvor mange ganger vi har trykt på den knappen. Da bør kanskje den settes til 0 opprinnelig. Så m er nå en gang antall ganger vi har trykt kommando 0. Der kommer det til å fungere utmerket. Tilbake. Vi bør kanskje la den få lov å loade seg også. Åpner test. Load er nå kjørt. M er lik 0. M er blitt 1. Så kjører vi ut den. Ferdig med den. Tilbake hit. Trykker test en gang til. M er nå lik 2. Så den eksisterer så lenge formen er åpen. Kan komme jeg ut av formen? Nå er jeg fortsatt inne i formen. Hvis vi stoppet og så på M nå, så har han fått en annen verdi. Vi kan se på koden og stoppe nå. M er lik 7. Jeg har gjort 7 kall på denne her. Nå forsvinner M-en når jeg går ut av formen. Nå er M-en borte. Der opprettes M-en på nytt igjen og får verdi 0. Det fikk han på load. M er blitt lik 1. 0 pluss 1 er 1. Så de variabler her, de eksisterer så lenge formen oppegår. Jeg kan jo, nå trykte jeg avslutt på den formen.
Jeg kan jo lage en knapp her. For å avslutte en form, sier vi docnd.close. Da går vi ut. Ja. Så nå lukker jeg formen. Yes. Åpner den på nytt igjen. Kaller test. Vi kan skrive ut M-en her. Det er jo kanskje litt fornuftig. I stedet for det tullet vi har her nå. Si at i er lik, så vi har en funksjon der fortsatt. Det er ikke noen unødvendige parenteser her. I er lik 5, og så kan vi si call msg box. Da har vi et oppegående program. Vi lukker det her, saver det, yes, åpner på nytt igjen. M1, M2, M3, avslutt. Virker det ikke den? Åja, jeg hadde glemt å klikke på den. Jeg mente jeg gjorde det. Ok. Ja, jeg har klikket på feil, var det jeg sa feil. Da lukker den, og vi kjører på nytt igjen. M1, M2, M3, avslutt. KNOM, M er borte vekk. Eksisterer ikke lenger. Så nå har vi sett på variable i sub- eller funksjon, variable i form, men så har vi også en tredje ting, variable i modul. Og jeg antar at vi åpner... Der lager vi modul. Og her kan vi si vi har, ja. Vi kan lage, vanligvis har vi public variable i moduler. Nå har vi fått en modul. Og vi hadde en variabel der som het n. Hvis jeg åpner test, så kan jeg skrive her. Ja, vi kan skrive at hvorfor kan jeg bruke n? Jo, for n er en public variabel kjent i hele applikasjonen min, deklarert i en modul. Ok, skal vi kjøre det her og se? Lag denne her. M er lik 1. M er lik 2. Vi kan gå i design view. Vi legger inn en stopper her. N er lik M er 1 ganget med 10. Så gjør vi noe mikmak her. Gå ut. Vi kaller test på nytt igjen. M er lik 2. N er lik 20. Ok. Så nå har vi gitt en verdi til den variabelen som er deklarert globalt. Så avslutter vi. Her har vi n deklarert globalt.
Vi kan lage en ny form her. Og det eneste den gjør, den har en knapp. Ja, vi kan ha en knapp. Og hva gjør den? Den skriver ut verdien for n. N er 20. Vi har lukket det skjemaet test, men N er fortsatt 20, for vi er inne i samme applikasjon. Så når jeg åpner denne her, dette Visual Basic-programmet, vi kan lukke det nå. Ja, bare la det kalle det. Når jeg åpner denne her, kom igjen. Nå får jeg avsatt plass for variabel N i modul. Men den er selvfølgelig lik null. Kjører test. Avslutter. Nå n lik 20. Kan avslutte den her. N er fortsatt lik 20. Så n eksisterer så lenge denne anvendelsen eksisterer. Så det er en global variabel. Så vi ser at variablene har forskjellig levetid. Variabler i sub eller funksjon, og det gjelder bivalve-parametre og de variabler som er deklarert med din, de lever bare fra vi kaller suben til vi går ut. Variabler deklarert øverst opp i skjemaet eksisterer fra vi lader skjemaet, fra load, til vi går ut av skjemaet. Og variabler i modulen eksisterer så lenge vi kjører denne anvendelsen. Når du lager system, så trenger du alle disse typer variabler. Så dette er levetid for variabler. Da skal jeg... Helvete svampen, altså. Inn i neste. Er det noen spørsmål om levetid? Når vi kjører system, så er det noen variabler vi ønsker skal være der til stede hele tiden. De legger vi da i globale moduler. Så det variabler vi vil skal være der så lenge skjemaet er oppe, og så er det variabler som bare skal kalles med positive. Har du spørsmål? Ja, men når du åpner test igjen nå, for eksempel. Ja. Nei, altså, ja, nei, jeg skrev jo at n er lik m ganger et eller annet, og da vil jo selvfølgelig n få verdien ut fra m da. Mm. Men jeg kunne si at hvis jeg sa n er lik n pluss 1, det ville vært et bedre eksempel. Vi skal ta det eksempelet ditt. Det er litt mer fornuftig. Da ser vi litt bedre. Skal vi se. Det er bare det at jeg skrev at det var mye bedre. Så nå har vi to tellevariabler, m inne i skjemaet, og n
som er utenfor. Det var det jo da. Så tar vi vekk den, og så saver vi denne her. Ok, nå starter vi test. Da er m lik 1, m lik 2, m lik 3. Vi kunne kanskje være litt mer fornuftig her, så kunne vi skrive ut verdien av... M og N. Ja, da vi startet med... Ja, vi går helt ut i nå. Nå skal vi gjøre det helt for rett, rett fra starten av. Yes. Det er derfor så fornuftig. Så går vi ut av skjemaet, inn i skjemaet igjen, og der ser du at N teller videre, sant? For den lever så lenge applikasjonen lever. Men MN, den startet på nytt igjen når vi åpner skjemaet. Ferdig med den. Åpner vi det skjemaet her, så ser vi at N er lik 6. Fortsatt. Går vi tilbake hit, kjører videre. M er lik 7, M er lik 1. Ja. Så nå er M-en død, men N lever fortsatt i beste velgående her. Ok, så levetid for variabler. I neste time tenkte jeg skal ta, jeg må se hva klokken er. I neste time skal vi ta noen eksempler på skikkelige system. Men nå har vi sett på levetid for variabler, og det er veldig viktig, for noen ganger vil vi som sagt at ha variabler som lever så lenge systemet kjører. For eksempel når jeg starter en sånn applikasjon på en bedrift, så vil du vanligvis laste opp masse data fra databasen i det øyeblikket du starter, og så har du de i hurtiglageret hele tiden. For eksempel adresser til filer. Det var en student som jobbet på en bedrift jeg jobbet med, og han hadde lagt filadressene inn i programmet. Det er fryktelig dumt, for det betyr at hvis du endrer på datastrukturen din, så må du begynne å gå inn i programmet og endre filadresser. Jeg legger alle filadresser i systemvariable. Og de systemvariablene lastes opp i det øyeblikket applikasjonen starter. Så har jeg alle filadressene. Men det betyr også at hvis brukeren skal endre på en filadresse, kan de begynne å taste inn en ny verdi i et skjema. De slipper da altså å programmere på nytt igjen. Ja? Det eneste som jeg ikke fikk med meg var hvordan du opprettet den modulen. Ja, du gikk bare på create. Og så module. Der, ja. Det vi ikke vi har snakket om før, det er scope av variabler. Og scope er et fint engelsk ord, og det betyr hva slags rekkevidde en variabel har. En parameter, eller en variabel deklarert i en sub eller funksjon har scope lik funksjon, suben eller suben. Altså, hvis jeg sier sub private sub x, og vi har en parameter her by val i s integer, og så er det end sub, så er det slik at, og så sier jeg her dim i s string eller et eller annet sånt, så er det i og i er synlige her. Altså, inni prosedyren, den er synlig i det området her, den er synlig i det samme området. X er synlig i hele formen.
hvis jeg i en modul skriver public x s integra, så er x synlig i hele applikasjonen. Tilsvarende denne der grei. N jeg hadde, vi hadde vel en N. Så jeg tar det samme eksempelet. Så N synliggjort. Så public, de gjør det synlig. Jeg kan ha public i et skjema, en form. Så kan jeg ha en public variabel også. For eksempel en public n, da er den synlig overalt. Forutsetningen er så lenge skjemaet er åpent. Ok, nå skal vi se litt på det da. Vi tar vår variabel systemet test. Vi går i design view. Vi ser på koden her, og her står det at M er private. Jeg kunne si at M var... Nei, vi skal ikke... Ja, public. På det programmet her betyr det ingenting. Men det jeg sier nå er at den her er synlig utenifra. Hva betyr det? Jo, det betyr følgende. Hvis jeg i form... N er deklarert i en modul. Da kan jeg skrive sånn. M er dessverre deklarert inni et skjema, og da vil ikke dette virke. Jeg må skrive forms test sin M. Det går bedre. Ok. Her har vi test, M1, N lik 9. Her åpner vi den, N lik 9, ok. Kan ikke finne fil M referert til i din, skal vi se hva jeg har gjort feil. Formen heter test. Er det formatet som er... Akkurat den forstår ikke helt. Den skal virke den, skal vi se. Av og til så er jeg litt i tvil om vi skal ha punkt om forms test sin an. Det går bra det. Test. Da ja, gikk det bedre. Det er bare formatet, den forlanger et annet format. Her er M-lik igjen, ok. N-lik igjen, M-lik igjen. Så nå refererer jeg til test sin M. Og det får lov til siden den er deklarert som public. Altså offentlig. Så jeg kan nå som helst se på den, N-lik igjen, M-lik igjen. Kjøre test, kjøre form, M-lik N-lik 2, M-lik 2. Men,
Hva hvis jeg lukker test? Trykker den. Hvorfor er M ikke tilgjengelig lenger? Jo, fordi at test ikke lenger tilgjengelig, og M-en dør ut med test. Så denne her forutsetter at skjema test er åpent. Så hvis jeg åpner, cancel, der, åpner test igjen, tilbake hit, da går det bra. Så den, nå har jeg sagt, altså module, så sa jeg at n er public, tilgjengelig i hele programmet, og den er tilgjengelig uten prefixing. Men siden jeg nå sa at den m-en vår, som vi har deklarert der, den er også public, men siden den er public inni et skjema, så må jeg fortelle i hvilket skjema den m-en ligger. Det er naturlig, for du kunne ha en m i flere skjema. Så scope for denne m-en, som er deklinert inn i test, er i hele programmet, så sant test er åpen, men du må fortelle at den ligger i test. Scope for den n her er i hele systemet. Ja. Ja, nå, det var akkurat det, det var egentlig du foregrep begivenheten min, for jeg vil si akkurat det jeg skulle si. Hva hvis vi definerer en ny design view? Er det design? Nei. Jo. Hva hvis vi definerer en det er en first private, da. Ja, la oss først se om det er lovlig, da. For ingen kompilatorfeil. Ok, akkurat som før. Men nå er endelig 4, sant? Det er endelig 2. Hva som skjedde her? Endelig 5. Endelig 6. Men jeg ser på den n her, sant, 2. Hvorfor det? Jo, fordi at når jeg har deklarert når jeg har laget en n inni her, så får den prioritet ovenfor den globale n. Så når jeg snakker om n nedi her, så er det ikke lenger den n som er deklarert i den modulen, men det er den n som er deklarert her oppe. Så det er sånn nærmeste først. Det er ikke så ulogisk. Hvis du har to kompiser som heter Geir, og du sier Geir til han ene som er til stede, så er det han som er til stede du snakker om. Selv om Geir er på mange måter tvetydig. Han sier ikke, er det meg du mener, eller er det han som er på vei til Oslo? Sånn? Det er helt åpenbart at du mener den nærmeste. Og det er sånn her også, den N der, den overrider den N. Så inni den modulen her, for det vi har laget en N, så har du ikke tilgang på den globale N. Da må du ta vekk den. Nå er den N blitt en global N. Så man bør være litt forsiktig med å ha variabelnavn som er like, for det blir litt forvirrende. Altså, det er helt greit at vi bruker S og K og I og sånt inne i sånne subber, men i de globale modulene så pleier jeg å ha mye mer fornuftige variabelnavn. For eksempel, jeg kunne ikke finne på å lage noe sånt. Men jeg kunne for eksempel sagt antall kall
noe sånt, et mer fornuftig variabel navn. Da slipper det problemet med overriding. Hvis vi nå går på test igjen, og vi endrer på den modulen, vi bare lager den forresten. Hvis vi går på test, og så går vi på kode her, og så tar vi debug. Nå finner jeg ikke den lenger, fordi vi har endret navn på den til antall kall. Så når du har globale variabler, så for all del bruk skikkelig variabelnavn. Altså gjerne i og m og x og sånne ting inni lokalt. Her, vi kunne ikke finne på å kalle den m heller. Jeg vil kalle den noe mer fornuftig. Siden han har større scope. For ellers så roter du det til, og så lager du to variabler, en som er lokal og en som er global. Da funker det her fortsatt, tror jeg. Ja. Nå er ikke det tvil om... Ja. Nå telles den opp, sånn at det gjøres. Så det er egentlig ikke så hokus. Bare tenk på hva som egentlig skjer i lageret på maskinen. Da vet dere hvor lenge variabler lever, og dere vet litt om hva slags scope de har. Men som sagt, for å unngå det problemet vi hadde i sted, at vi hadde en lokal N og en global N, så bør de globale navnene ha skikkelig litt lange selvforklarende navn. Og det skal vi se på. Vi kan ta pause til kvart over, så skal vi i neste time skal vi se på en del eksempler. Jeg skal legge ut den her. Ja, jeg skal legge en link til den. Yes, pause til kvart over, så skal vi...